Jeg liker Padlet fordi det rett og slett er så enkelt. Det er så enkelt å få publisert ting på internett ved bruk av Padlet. Jeg bruker det enten til å levere ut informasjon til studentene mine, eller så bruker jeg det til å brainstorme sammen med studentene mine. Jeg må ha en bruker som oppretter en Padlet. De som deltar i diskusjonen, de trenger ikke nødvendigvis å gjøre det. Jeg har mulighet til å være redaktør, altså at jeg kan filtrere hva som kommer fram på Padleten, men det må jeg vel innrømme at jeg bruker ganske sjelden den funksjonen selv, rett og slett fordi det er så tidkrevende. La oss se hvordan vi kan legge inn ting i Padlet, og hvilke tekniske muligheter vi har i forhold til ulike sammensatte tekster eller modaliteter som vi kan legge inn. For å legge inn et innlegg kan du enten dobbeltklikke hvor som helst, eller så trykker du på denne plussen nede til høyre. Så skriver du inn for eksempel titel på det du skal snakke om, og brødteksten. Da har jeg skrevet inn en titel og en brødtekst. Det siste jeg må ta standpunkt til nå er hvilken farge dette innlegget skal ha. Hvis jeg går ned i venstre hjørne, så kan jeg gå her og velge for eksempel at den skal være oransje. Og når jeg er fornøyd, så trykker jeg på publisere. Og den blir da publisert på skjermen. Jeg kan flytte den rundt som jeg måtte ønske, eller så plasserer det seg automatisk i forhold til hverandre. La oss se på et annet alternativ. Nå skal jeg kopiere tekst inn fra en OneNote jeg har liggende. Trykker på emnet og limer inn tittelen. Så går jeg inn i brødteksten og limer inn det jeg ønsket å få inn på dette tidspunktet. Og så velger jeg en farge, hvit denne gangen, og trykker på publisere. Den legger seg nå opp på dette tidspunktet, og jeg kan klikke på den for å få den større opp på skjermen, og trykker X opp i hjørnet, eller Escape for å gå tilbake til storskjermen. La oss se hvilke andre ting vi kan legge til. Jeg går på pluss. Og denne gangen så trykker jeg på dette ikonet, og da står det last opp. Og da får jeg mulighet til å laste opp filer. Her velger jeg for eksempel en video og trykker på åpne. Skriver så inn en titel på innlegget og velger her hvilken farve jeg vil ha på selve innlegget og trykker publisere. Brukeren kan nå klikke på filmen og enten se den i det lille vinduet, eller trykke her og få den vist i full skjerm. Dette var bare noen få av de mange mulighetene vi har her i Padlet. La oss se hvilke andre ting vi skal kunne legge inn av medietyper uten nødvendigvis å prøve de ut. For her er det mange. Jeg kan trykke på disse favorittene mine som kommer opp her, eller jeg kan trykke her på disse tre prikkene, og her vil du se alt som du kan legge inn. Last opp har vi allerede prøvd. Det er filmer, det er bilder, det er Word-dokumenter, PDF-er og så videre. Du kan bruke webkameraet ditt til å ta dokumenterende bilder, for eksempel, av en situasjon. Du kan gjøre direkte videoopptak her i Padlet. Du kan gjøre lydopptak, for eksempel eleven leser leseleksa si. Du kan gjøre screencast skjermopptak, der du viser noe som skjer på skjermen, du kan bruke plasseringer, du kan tegne, og så videre. Du kan legge inn lenker til websider, webressurser, du kan legge inn bildesøk, søke opp bilder, du kan ha GIF-animasjoner, du kan legge inn YouTube-videoer og Spotify-musikk, og du kan søke en søkerute for internett. Rett og slett så er jo dette her et fantastisk undervisningsmiljø, der du kan bygge en presentasjon av pensum, læringsaktiviteter til dine studenter. Og i oppgaven på Høgskolen i Østfold er det nettopp det du skal gjøre. Du skal vise ved å bruke minst 5 av disse forskjellige medietypene du kan legge inn her, hvordan du ville bruke Padlet til å presentere et faginnhold ovenfor dine elever eller studenter. Lykke til!